Er det mye surret det siste, eller? Ja, så det går sånn fra dag til dag, så det er veldig svårt. Man får bare ta det som det kommer, helt enkelt. Ja, ja, ikke sant? Det er jo så. Man må jo det. Mm. Hei! Hur går det? Går det bra, Albert? Ja. Det ser bra ut, det, Albert. Du, Torben, hvor er den gamle spillmaskinen din? Gameboyen? Nei, den ikke noe kul langer. Det er Nintendo DS som er kult nå. Ja vel, ja. Følg med tida, vet du. Yes. Sånn er det. Ja. Nei, men klør du så fælt, Albert? Eller kanskje du kan ta av deg hvis du klør så fælt? Nei, men den skal vi nå ha på, Albert. Det er en sånn, det kan spåre seg. Så den skal vi nå ha på, Albert. Få drupp den litt her, bare. Ja. Ser bra ut det der, da. Mm-hmm. Er ni forsynte og sånt? Ja, jeg vet hva, jeg lurer på om vi faktisk vi må gå noe med. Ja. Ja. Når skal dere ta meg hjem? Men Gunvor blir altså så lei seg når ikke jeg tørker støv. Skal vi ette middag og sånt nå med, Albert? Det blir bra. Mm. Ja, si han til farfar. Vi ser det. Ja. Jeg vil bare hjem. Vi kommer på torsdag. Vi kommer tilbake neste torsdag. Ok? Ha det godt da. Kom an, Torben. Torben, kommer du? Torben, kom da. Brenner det?
skal du med den gamle der da? Nei, det er denne som er best, den gamle som er best. Jaha. Det er de gamle som er best, var det det du sa? Ja, den gamle som er maskinen er best. Åja, bare maskinen altså.